Nå gjaldt det å følge med, og ikke minst sitte muse stille. Så, jeg var blitt satt I sånn tårn hvor det aldri kommer til. Ja. Det bare tull. Nei, bare vent. Du, plutselig står jeg. Det så kikk ut av meg. Nå det kjeft. Nå det slutt. Nå det jakt. Hadde jeg visst at du var sånn sur på jakt, så hadde jeg aldri blitt med. Jeg ikke sur. Jeg bare seriøs. Det forskjell på det. Du bare vaser. Du skremmer vekk hjorten. Skremmer vekk? Det har ikke vært noe å skremme vekk.